Ja, kjære venner, nå blir det et problem med at jeg må slutte å se på meg selv, noe jeg veldig glad i. Så jeg må begynne å titte i kamera, og da må vi egentlig ha kamera så høyt at den 90 grader i forhold til hva jeg Skal vi se hvordan det går sånn. Sånn. Og da vi i gang, og da må jeg titte rett i kamera. Jeg tror at den kan bli veldig spellbinding, den skjermen over, for alle andre som skal snakke om ting. Og så må jeg bevege meg litt rundt, for da skal jeg kunne legge på ting her, og jeg ser at jeg titter feil igjen. Dette kommer mange til å slite med. Det jo et flott skjerm, men den var såpass mye over, så det kan bli litt problematisk. Men nå titter jeg veldig inn i linsa. Nå flørte jeg litt med linsa her. Skal vi se om det blir fanget opp etterpå. Og så jo dette 4K da, så jeg lurer jo på hvilken størrelse dette her Om det et poeng at vi etterpå det bedre sånn nå, at jeg står veldig nærme. Jeg skal alltid være så nærme at jeg ikke tar skalpen min, men at jeg står og har bare litt luft over hodet. Så egentlig så skal jeg stå så nærme som det. Da tenker jeg at da blir det lettere å titte inn i linsa enn i den forrige posisjonen jeg sto bak meg. Spørsmålet om jeg får noe skygge ned fra mikrofon. Hva tenker du når du ser på det, Ole? Ser du noe skygge i skallen min fra den mikrofonen? For den går jo rett opp i lyset, men det ser vel i og for seg greit ut. Så jo da spørsmålet hvor mye nøyere vi må bli med klær nå da. Om du ser flekker og sånn på tøyet mye mer enn i den gamle oppløsningen. Det skal jo bli spennende å se. Og der går jeg tilbake og trykker på stopp